Og liksom alle AOL. Og den Norge Mori som single Gersen har target. vært bytta ut med en Gideon istedenfor, så. Ja, fy. Da hadde vi hatt perfect team, ass. Å ja, de har liksom bare Aurora stunts, da. That's all they have. Ja. Bytta navn på dette itemet, eller? Jeg fighter to sikkert aleine, altså. Jeg finner ikke det itemet. Der, da. Kill dem. Hvem er lov? Fikk han en Gideon, nei, howitzerne, da. I'm out. Da har jeg fått ultimatum. Sure. Opp til høyre her. Åh! Ulta. Ja, det så jeg litt på der, sånn. Faen, jeg tror det er jo alltid ræva. Faen, ass. Ja. Fuck, ass. Fikk ikke til en dritt. Ble så fucked up av alt mulig drit. Ser du Aurora charger inn sånn, så veit du at han blir borte. Vi bare charger inn, og så stikker han. Ja. Sju sek turt. Jeg er bak det. Ja, ikke kult. Å, fy faen, mye dritt jeg blir fucka på! Ok, jeg sto seriøst stille lenge, ass. Alt mulig dritt.
Ok. Nei! Asj, jeg tror han skal gjøre litt lenger. Freestone bak her. Og leder dem, ass. Det ain't gonna last. Ja, nå fikk vi i hvert fall opp en tank til. Fuck, som vi gidder nå. Idiot. Og der banka jeg opp den Auroraen, ass. Ha. Her da, de der to. Slutta aldri. Og så begynner Revenant å løpe inn random. Ja, det var han. Revenant? Ja. Så ble det han? Jeg hittet han, han ulta meg, og da bare gikk tedderne av. RIP. Faen, ass. The fly trap is ready. More prime spawns in 15 seconds.
time spawns in 5 seconds. La buffs. Hva du holder på? Bare prøv å få den til å glemme meg bort. Ja, den på World Prime nå. Ja. Ja, just! Og så han, da. Jeg har så nesten vinner uansett. Wow. Ok. Let him have it. Easy win. Ah.